Velkommen til Oslo Symposium podcast. I dag har vi med oss Kjell Skartveit. Velkommen. Tusen takk. Kjekt å være. Du har skrevet både bøker og masse artikler og kommentarer om kjønnsideologi, blant annet, og har vært en nok så enslig svale i å prøve å komme til bunns i tenkningen og konsekvensene rundt det. Vi skal snakke litt om det i dag. Vi begynner i 1993, for et startpunkt må vi ha. Da ble partnerskapsloven vedtatt. Hva var formålet med den? Ja, det var, formålet var jo å gi homofile par de samme rettslige pliktene og rettighetene da, som ekteskapsloven ga vanlige ektepar, unntatt å rette barn. De hadde en opplevelse, en påstand om at de ikke kunne leve som, altså det var en form for diskriminering, og så ikke gi de disse rettighetene. I dag kan man ikke, i dag blir man utskjelt og stigmatisert hvis man ikke vil ta del i feiringen av det homofile samlivet og andre. Mm. Mye har skjedd mellom 1993 og 2021. Prøv å ta oss gjennom hvordan vi kunne havne der vi er. Ja, det er et formidabelt lerret å bleke. Det som er veldig interessant, det er jo at dette var en kamp som begynte veldig konservativt. De homofile og de homofiles forkjempere, de argumenterte ut fra konservative idealer, at de skulle invitere de homofile inn i ekteskap, det varige ekteskapet, det livslange forholdet, og så videre, inn til gode relasjoner som skulle bygge samfunnet. Og det var veldig vanskelig å argumentere mot det. Og så blir da ekteskapsloven vedtatt, og så kommer det da uten debatt faktisk, altså under 14 dager etter at ekteskapsloven blir vedtatt, så kommer regjeringen Stoltenberg med en handlingsplan for homofile, lesbiske og LHBTI-personer, som vitner om noe helt annet. Og de sier også da helt eksplisitt, altså på siste side, på siste avsnitt i denne handlingsplanen, at det videre arbeidet for dette skal da bygge på Yogyakarta-prinsippene. Det var det ingen som forstod den gang hva innebar. Det er ikke så mange år siden jeg selv forstod det, for dette har ikke vært debattert noen gang. Men ifra det tidspunktet så har det da vært en stadig utvidelse av hvem som skal, altså, eller det handler ikke lenger om ekteskap, snarere tvert imot, så handler det nå om at staten skal akseptere alle familieformer, uansett. Kjønnsidentitet kom inn i bildet. Det var ingen som snakket om kjønnsidentitet på 90-tallet. Det var helt, altså begrepet var helt ukjent. Og så var det da seksuell orientering, det begrepet kom, som viser at nå var, altså, tidligere, altså, vi må ha klart for oss også hvordan de argumenterte, for å ta litt det om igjen. Altså, de argumenterte ut fra at homofil legning, altså legningen var et faktum, også at kjønnsidentiteten var et faktum. Det var sånn de argumenterte. Nå skjer det en glidning over i at alt blir flytende. Det er en veldig klar, altså, det postmodernistiske tankesettet blir stadig tydeligere, som handler om et klart oppgjør med alt som handler om sannhet, og der alle forpliktende relasjoner blir sett på som uttrykk for makt, og der det alltid er noen som tjener på denne makten. Altså det er franske tenkere fra 60-tallet som kommer fram faktisk i lovsform. Og dette skjer uten faktisk noen særlig debatt. Den store endringen, altså ifra ekteskapsloven blir vedtatt, så går det noen år, og så får vi diskrimineringsloven i 2013. Og den loven, jeg kaller den loven egentlig for den egentlige seksuelle revolusjonen i Norge, fordi at da får du en diskrimineringslov som tar inn i seg begrepene kjønnsidentitet og seksuell orientering. Og da sier faktisk regjeringen, og Stortinget vedtar jo den her, altså i proposisjonen, at kjønnet ikke er definert, at det er opp til den enkelte å definere seg selv, at det ikke bare finnes kvinner og menn, men også noe annet. Og det er ganske
det er ganske utrolig altså, da, å lese, hvis du, jeg leste det senest i går faktisk, for jeg gikk litt gjennom debatten i Stortinget. Det der er ingen som forstår hva disse begrepene betyr. Det er ingen som går og prøver å grave litt i. Det er bare en opplevelse av at det er noen grupper som blir diskriminert, hevden, og så sier ja og amen til dette. Og så ser jeg ikke da at det en faktisk da gjør, det å stadfeste at man har fått en ny, altså staten Norge definerte egentlig da mennesket på nytt, og sa at det finnes ikke kjønn, altså, og det er flytende, det er opp til deg selv, og all seksuell orientering er like god. Altså, familien er i prinsippet avskaffet som institusjon, altså mann og kvinne, og mann, altså, det er, nå er det et uttale, altså, og en enslig kvinne, dette her, konsekvensen av den tenkningen fikk vi da når bioteknologiloven ble revidert i 2019, der du da fikk, altså, der enslige fikk rett til kunstig befruktning på statens bekostning. Og det er jo da et ganske utrolig sprang ifra når partnerskapsloven og ekteskapsloven ble vedtatt, når de skulle bygge samfunnet på ekteskapet mellom, altså mellom to. Nå er det helt borte, det er ikke noen som snakker om det lenger. Altså, familien er i prinsippet avskaffet som en byggestein i vårt samfunn. Og når du da i tillegg også gjør kjønnsidentiteten flytende, så blir dette... jeg sa i... Når ekteskapsloven ble 28 ble vedtatt, så var jeg tror jeg var den eneste som sa det i Norge, at dette er en lov som må forsvares. Fordi at det er en ideologisk lovgivning. Den bygger på en ny forståelse av mennesket, som ble helt klarlagt i 2013. Og når man nå skal ha et forbud mot konverteringsterapi, så... er det etter min omfattning. Det er ikke et forbud mot, forbønn de er ute etter, men det er et forbud mot å være uenige i den lovgivningen som ligger til grunn, i det menneskesynet som ligger til grunn. Og forbudet som kommer nå, og det kommer jo, det er egentlig et forsvar for det menneskesynet som har låget til grunn for denne tenkningen nå i snart 15 år. Det er det det handler om. Og den prosessen der har da skjedd langsomt, langsomt har jo skjedd veldig fort, men akkurat så lite fort at vi ikke har fått lov til å diskutere. Altså, det har bare skjedd, og det er noen av oss som har slitt voldsomt med å få offentligheten til å diskutere, og den kristne offentligheten, men den har jo nesten vært fraværende. Altså den grunnleggende ideologiske debatten. I Stortinget så har den vært ikke eksisterende. Vanligvis når Stortinget vedtar en lov, la oss si den handler om skatt, eller ja. Den handler om hva det skulle være, så har den visse konsekvenser ja. Som man kan lese ut og forstå, mm-hmm. og så må vi reorientere oss etter det, og så er vi ferdig med det spørsmålet. Men med den kjønnsnøytrale ekteskapsloven, så fulgte det en hel pakke med ideologi, som siden ble tatt med inn i skoleverket og så videre. Det var det vel ikke alle som forstod. For når dette ble solgt inn, tatt det parallell til når vi fikk fri abort i Norge, da handlet det om kvinns rett, mm. og det handlet om at det var bare en celleklump. Og så fikk det masse andre konsekvenser i forlengelsen av det. Når den kjønnsnøytrale ekteskapsloven ble vedtatt, så handlet det om homofiles rett. Mm. At de skulle ha like rettigheter som meg og deg. Men så ser du 14 dager etterpå, så begynte maskineriet å rulle ja. Inn i det norske samfunnet. Fortell om hvordan de har gjennomsyret det. Ja, det er veldig interessant, for jeg har tenkt mye på sammenligningen med abortloven i det siste, jeg også. Og forskjellen på abortloven og ekteskapsloven, så begge to er ideologisk forankret, så abortloven også forutsetter en viss virkelighetsforståelse som tar vekk Gud, altså som skaper. Forskjellen er likevel at abortloven, altså jeg kan ikke se noe særligt av abortlovens ideologiske utgangspunkt i læreplaner, ikke i veldig grad. Den former ikke alt det vi gjør rundt oss. Den kjønnsnøytrale ekteskapsloven, dens ideologi, den,
den krever faktisk at vi gjør noe med hele samfunnet vårt, fra A til Å. Det begynner i barnehagen, der du må læres opp til hva mennesket er. Du får en ny opplæring, der barn læres opp til å stille spørsmål med seg selv, med selve sannhetsbegrepet. Og det her, det har konsekvenser for alt ifra fengselsvesen, altså norsk fengselsvesen bygger nå sin virksomhet på det vi kaller for, som jeg nevnte, Yogyakarta-prinsippene, altså at kjønn ikke finnes. Overalt. Altså, hvis vi skal ta dette helt ut, så fører jo dette til at, altså, spesielt, altså kvinnen finnes ikke lenger, fordi at hvis det finnes, altså dette her er helt utroligt, men igjen, vi diskuterer ikke dette, hvis det er en kvinne i Norge i dag, så sier at hun er en kvinne i kraft av sin biologi, så er jo hun en forbryter. Altså, jeg tror ikke folk klarer over dette. Og dette blir bare bekreftet i loven mot konverteringsterapi. Altså, fordi at hvis en kvinne sier det, du kan si at hvis en mann sier det samme, så er jo det like ille. Nei, for det er, mannen blir ikke angrepet av kvinnen. Det er kvinnen. Altså det er, uansett hvordan jeg snur og vender på det, i møte mellom mann og kvinne, så er det kvinnen som er den svake part. Og den kristne kultur har beskyttet kvinnen, og opphøyt kvinnen. Det er jo eneste kulturen der mannen går ned på kne og frir til den han vil gifte seg med. Altså, eller hun han vil gifte seg med. Så der er noe her som skjer uten igjen at det blir diskutert. Den eneste plassen jeg har sett det diskutert, det er i avisen Klassekampen, der venstre radikale feminister, de ser hva dette fører til. Men det er altså noe helt radikalt som skjer med vår forståelse av natur. Og igjen, det former da, og det former lovverk i bøyre kanter, altså. Dette, når du tenker på teologi, for eksempel, så er det ikke, altså, det er det for, den konsekvens det får til at vi skal få lov til å tro, vi har tankefrihet, vi har lov til å tro, og vi har lov til å forkynne at Jesus døde for våre synder, men vi har ikke lov til å forkynne den virkelighetsforståelsen som det kristne budskapet innebærer, for måten vi forstår verden på, det har vi ikke lov til å si lenger. Igjen, en kvinne som sier at du er en kvinne, er nå, og det kom ikke til straffelovens paragraf 185. Mange var jo opptatt av, man hadde diskutert det tidligere år, at kalte det for pastorparagrafen. Jeg mener det er også snevret det inn. Men det er farlig for oss å gjøre dette til en kristen diskusjon. Fordi at dette rammer like mye som det sekulære samfunnet. Det rammer akademia. Altså, vi snakker om, for eksempel, den woke-kulturen som preger akademia i mange land, spesielt altså USA, Storbritannia, Sverige, så er ikke det en kristen, altså det er en kristen debatt i den forstand at kristendommen bygger på sannheten. Vi lever i en tid der folk ikke forstår lenger at sannhetsbegrepet faktisk er et eksklusivt kristent begrep. Altså, hva er sannhet, spurte Pilatus. Altså, det er kristendommen som bringer sannhet, altså viser hva sannheten er. Og når du tar vekk den fra akademia, så flyter alt. Det har kommet to svenske journalister, Vindman og en sette Ivar Arpi, kom med en veldig god bok om tilstand i den svenske akademia. Den heter Genusdoktrin. Og der de sier helt klart at altså vitenskap er politikk. Det har aldri vært politikk, men med denne virkelighetsforståelsen så blir alt politikk, fordi at hvis du tar vekk sannheten, så vet du ikke hvor du ender, da er det den sterkeste rett som gjelder her, altså det, og det har langt større konsekvenser enn det som skjer på talerstolen, altså. Du nevnte at paragraf 185 ikke først og fremst handler om kristne, eller ikke om det alene. Likevel så er det jo kristne som er antagonisten, ja, i dette, ja, dramaet. Grunnen til at vi fikk kjønnsnøytral ekteskapslov, det er at kirken har, ja, undertrykket, ja, de homofile. Grunnen til at vi får konverteringsterapilov, det er at i kristne sammenhenger så tvangskonverteres homofile, og så videre. Hvorfor er kristne blitt en syndebok? Ja,
i Vesten så har det blitt sånn, altså der er andre kulturer, i Japan for eksempel, så har de den samme diskusjonen, og der er ikke kirken sterk, men der har det tatt lengre tid å få, jeg mener de har enda ikke fått kjønnsnøytral ekteskapslov, det var en debatt blant, det var veldig nære for et års tid siden, sånn. Og så er spørsmålet, hvorfor kirken har blitt, det tror jeg, dette er jo litt som å diskutere, altså, pavens skjegg, fordi at du vet ikke, altså, men situasjonen er noe sånn at det er kirker som som står for som jeg nevnte, sannheten, og det er kirker som bygde institusjonene, det er kirker som har formet det, altså formet vestens kultur da. Tom Holland, han, historikeren, er jo veldig klar på det, altså at den vestlige kulturen er langt mer kristen enn det de sekulære folk egentlig har fjerneste idé om. Altså, måten vi tenker på er kristen. Så når de da skal ta, skal gjennomføre dette, så må de gå til roten. Altså, hva er det som, hvorfor tenker vi sånn som vi gjør? Og dette er ganske overbevist om. Altså, dette er, disse menneskene som kjemper gjennom disse ideene, de har en ganske en radikal idé, og de vet mer enn andre at den måten vi tenker på, den stammer fra den kristne tro. Og det var en prest som skrev til meg her en dag at altså, hvorfor angriper de da ekteskapet? Jo, altså, det har noe med sannhet, altså mellom at det er innstiftet av Gud, altså at det er, du har dette forholdet mellom mennesker, altså menigheten og Kristus, som omtales altså, som Jesu brud. Og der er noe dypt der som de sekulære, eller de som vil ha denne loven da, gjennom, denne virkelighetsforståelsen gjennom, de forstår det av og til bedre enn kristne selv, altså. Ja, for når du snakker om disse tingene, så møter ikke du bare applaus i kristne sammenhenger. Nei, jeg gjør ikke det, og det er som om de ikke, ja, og jeg sliter jo, eller jeg forstår jo, eller årsaken er at de det er veldig mange, det er vanskelig å forklare hvorfor, men jeg tror de er redde for å ta æren for det positive, altså de er på en måte veldig, de gjør seg selv veldig små, mens altså, når jeg sier at, hør her, vår sivilisasjon, alt som er godt her, det er faktisk et resultat av kristen tro, og da blir det litt sånn, de får sånn mindre fattighetskompleks, de vil ikke snakke så høyt om seg selv. Han er en av de som har snakket veldig godt om dette, det er en amerikansk religionssosiolog som heter Rodney Stark. Han er helt tydelig på at altså, det er, altså, kristendommen er årsaken til Vestens suksess. Men det, hvis du sier det til mange kristne i dag, så det første det gjør er jo da å trekke frem, å nei, treng på korsfaretiden, vi var jo ikke snille da, og vi har vist noen hekseprosesser også, du må ikke snakke så høyt om kristen evne til å bygge sivilisasjoner, nei. Og da det er noe der, altså. Det er ganske underligt. Pride-ideologien, den har endret ekteskapsloven, den griper inn i veldig mange juridiske spørsmål i samfunnet vårt, og den undervises i skolen og i barnehagen. Men familien, det må vel fortsatt være et sted der mor og far får bestemme over sine egne barn? Ja, det er, dette er jo det tristeste av alt. Jeg glemmer aldri i 2017, når vi fikk ny diskrimineringslov, ble vedtatt. Da fikk KrF Arbeiderpartiet med seg, og så fikk de ordnet det sånn at familien kom inn under lovens virkeområde. Jeg husker når loven var vedtatt, jeg er inne på Stortingets hjemmesider og så jeg lovens virkeområde, alle. Og da, hva tenkte jeg? Jeg visste at forslaget var med unntatt familie og privat. Og jeg måtte gå inn og sjekke hva er det som har skjedd her. Og jeg så at etter forslag fra Arbeiderpartiet og KrF. Hæ?
Jeg skrudde faktisk av PC, for jeg trodde ikke det var sant. Og skrudde på igjen, og gikk inn på siden en gang til. Dette kan ikke være sant. Og sjekker. Jo da. Og jeg tar og ringer til politisk rådgiver til KrF på Stortinget, og hun forklarer meg, jo da, dette var så bra, fordi at nå kan jeg beskytte de sårbare gruppene, sårbare muslimske jentene. Islam er faktisk beskyttet av den samme loven, så det er veldig vanskelig å beskytte. Men jeg spør fordi at hvis noen har et barn, ja, som... Ja, bare for å fullføre. Og så kommer straffeloven, paragraf 185. Og straffeloven... familielivet er ikke unntatt fra straffeloven. Straffeloven inkluderer familien også. Og så kommer nå forslaget om forbud mot konverteringsterapi. Og familien, der er det jo til og med sånn at de vil ha et absolutt forbud mot barn under 18 år. Så det betyr at hvis du som far og jeg som far, enten vil veilede våre barn hvis de viser tendenser til en homofil orientering, hvis du vil veilede dem bort fra det, eller enda verre hvis din sønn kommer hjem og sier at jeg vil skjære meg tissen fordi at jeg skal bli jenter, så må du si ja, amen. Hvis ikke, så kan du få ett års fengsel etter det nye forslaget, fordi at hvis du da prøver å få han bort fra dette, og for eksempel hjelpe han til en psykolog, så vil du bli dømt for medvirkning på dette forbudet. Ja. Familien er 100% inkludert. Det er helt... familien er ikke et fredet område. Du nevnte det med konverteringsterapi et par ganger, og det tenkte jeg vi skulle ta til slutt også. Fordi at den loven kommer til å bli vedtatt. Det er et stort flertall for på Stortinget, og ikke minst i regjeringen. Det er bare spørsmål hvor vidtrekket den kan være, og det som stanser politikerne er ikke deres respekt for minoriteter, men det er hvor langt våre internasjonale forpliktelser begrenser oss, og hvor langt de strekker seg. Så langt vi kan slippe unna med i de internasjonale domstolene, så langt vil de gå i dette forbudet. Sånn forstår i hvert fall de som har overtatt regjeringsmakten nå. Men Anette Trettebergstuen, som er kulturminister, som har vært sjefsideologen på dette, og du nevnte henne også tidligere, hun har skrevet en bok som det har vært mye humor med, fordi at den har som titel Homo, for deg som lurer på, og så videre, og som kanskje har lyst til å bli homo. Ja. Hun erkjenner at man skifter mellom legninger. Det går helt fint an, og hun har sikkert sett eksempler på det i sin egen bevegelse. Men hvis du ønsker å veilede noen til å skifte fra homofil til heterofil, ikke motsatt, det tror jeg skal gå bra, men hvis du ønsker å veilede noen fra homofil til heterofil, så gjelder konverteringsparagrafen. Ja. Der må det ligge et paradoks. Ja. Og dette, etter min oppfatning, så hun avslører da postmodernismens etiske fundament veldig tydeligt her. Fordi at, som du helt riktig sa, veiledning fra heterofil til homofil, det er helt greit. Og hvis det hadde skjedd i kristne miljøer. Men, og det kunne nok sikkert blitt statsstøtte. Ja, disse skjeve i Bergen, de får jo mye støtte de nå over kommunalt budsjett. Så det jo. Men, hun er jo også helt åpen på at det er helt naturlig å gå fra homofil til heterofil. Det skriver vi jo også. Og det er også helt naturlig å skifte kjønnsidentitet. Altså alt flyter. Så hun... Det som er interessant, altså dette viser jo også den konflikten som der er blant de homofile, altså i denne bevegelsen. For Harry Benjamins senter, altså som mange støtter seg på, de mener at det for eksempel er bare to kjønn, mens Anette Trettebergstuen og de skjeve, de mener at det er mange. Og når det gjelder seksuell orientering, så skal alt flyte. Det som da er årsaken til at de reagerer, altså det er jo, som jeg sa, postmodernismens avvisning av all forståelse av sannhet, av at det er en overordnet etisk ramme, altså at du kan mene at Gud faktisk mener noe med våre liv, det er det største fy-ordet de kan høre. Altså de vil ikke høre på det. Så når vi da sier at vi vil gjerne hjelpe mennesker som kommer til oss av fri vilje, så skal ikke vi få lov til det, fordi at vi sier at det er noe som er sant. Vi sier at det er noe som er bra og noe som er rett. Det premisset er det som
avvises. Og dermed avslås denne loven avslås veldig godt hva det egentlig handler om. Den handler om at du skal, det er en kriminalisering av å forkynne Guds vilje med våre liv. Altså, og det er ganske dramatisk også. Og det gjelder også forbønn og sjelesorg, der ja. Som Trettebergstuen får det som hun vil. Ja. Og jeg klarer ikke helt å se hvordan de kan eventuelt skille mellom forbønn og sjelesorg. Og den, altså den første lovens forslag hadde jo et, sa jo at det var liksom, behandlingslignende tiltak og sånt. Hvor, altså, kristne driver ikke, vi driver ikke med sykehus når vi holder på med dette. Altså, det er jo ikke det vi gjør. Det er jo samtaler, sjelesorg og forbønn. Sånn ja, for det forslaget som kom fra Solberg-regjeringen, det var jo skrevet sånn at det var vanskelig å se hvilke virksomheter i Norge som ble rammet. Ja. Men det gapet skal nok større regjeringen tette igjen, tror ikke du det? Jo, det tror jeg. Og Anette Trettebergstuen kom til å tette av det. Og det er ganske underligt også, spesielt. Jeg vet ikke om du har reagert også, men dette evinnelige bruken av menneskerettighetsbegrepet her, altså. At det skal være, altså, vis meg rettigheter fra 1948, og se hvor da, vis meg hvor det står at det er et overgrep mot en mann eller en dame som sliter med kjønnsidentiteten og veileder det tilbake til sitt biologiske kjønn. Hvor ble det et brudd på menneskerettighetene? I 1948, det står ingen plass. Men det står en plass, og det er Yogyakarta-prinsippene fra 2006. Der står det. Og det er jo da ikke, det er veldig interessant da at i loven om juridisk kjønn, som kom i 2016, der står det at den loven har det, den, faktisk den ordlyden han har, fordi at ordlyden er hentet fra Yogyakarta-prinsippene. Fra tid til annen så møter jeg folk som sier at nå er det så galt at det kan umulig bli verre. Men det sa de for 20 år siden også, og for 30 år siden også. Hvor kan denne ideologien, denne situasjonen som vi nå står i, hvor kan den gå videre fra i dag? For først, altså, han kan bli, altså, det kommer til å bli verre. Altså, jeg har, tror jeg bare, eller jeg overbeviser om, bare sett begynnelsen på virkningen av dette. Det går på den normoppløsningen, og så går det også på at staten må forsvare sitt standpunkt. Altså, staten må forsvare sin, det nye, det jeg kaller for, når jeg skriver til sitt normative utgangspunkt, altså. Og når du er tanke på hva som er rett og galt, og dette gjelder både i undervisningsøyemed og overfor menigheter. Og det vil bli mye verre også i akademia. Der er det sannhetsbegrepet som står under press. Altså, så det er ikke det. Vi kommer nok ikke til å bli kastet i fengsel eller fangelærer. Det kan vi også bli. Altså, fengselsstraffer er jo helt åpenbart. Men det vil bli en total sosial utstøting av de som ikke bøyer seg for dette. For dette er, det er så diametralt forskjellig fra det som kristendommen står for. At det kan faktisk ikke tenkes sånn sett ideologisk mer forskjellig. Og det krever en innsats fra staten for å opprettholde. For staten vil ikke tåle. Det er noe med det. Altså, staten har vanskelig for å tåle at det er opposisjon på så grunnleggende ting. Altså. Og det vil alltid være noen som er krenket. Så det er alltid noen å forsvare. Ja, og det er et viktig poeng. For dette er et sånn krenkelsestog som eksisterer. Altså, dette er den offermentaliteten. Altså, de dyrker jo offeret, og de må jo alltid ha nye overgriper. Sant? En offermentalitet er ikke, lever ikke godt i status quo. De må finne nye overgriper som de kan angripe for oss, og rettferdiggjøre sin egen kamp. Dette er en kampideologi. Altså, jeg må være klar over det. Og en kampideologi, den fortsette til han, enten til intervjuer seg selv eller andre også. Ja. Kjell Skartveit, tusen takk for at du var med i podcasten vår. Vi ser frem til nye bidrag fra deg, både i bøker og artikler. Tusen takk. Ja, det skal bli.